Mathias Williamson, kursleder med seieren. Takk skal du ha. Du er virkelig flau for tiden. Ja, jeg fanget også fisk i siste uke, så steak i her form. Du har vært på laksefisk, ikke? Ja, jeg var med Mike og Jensen og Jørn Janfall oppe i Hommelvik. Det er vakkert, vakkert der og artig. Om det gjør noe med humøret og målformen? Ja, det var min første gang i Norge, så det var utrolig hyggelig. Jeg tror jeg har hengt av fisk nå resten av livet, så det bra. Det blir seier over Sømskose i dag. Hvor godt det? Nei, det sier seg selv deilig. Vi spiller veldig bra i første omgang og kjører over dem i perioder. Og jeg synes vi vinner fortjent seier, men vi gir fra oss litt initiativ i andre omgang. Men totalt sett da var vi beste laget. Du har skåret mye i cupen. To mot Svinheim, to mot Tynset og tre mot Levanger, ja. Det blir 7 mål, og så i dag skår du i serien. Det er god målform. Ja, man må stå på når man spiser og være i boksen hvor det skjer. Så tror jeg har sjelden vært i så god form. Hva er det skyldes det? Det er treninga? Ja, treninga og erfaring og kjenne systemet og alt mulig. Og så det er mange ting. Du får start som spiss på Lerkendal for første gang. Hvordan er det i år? Nei, jeg elsker å spille på Lerkendal og det er ekstra artig. Og når vi presterer som et lag, og da er det lett for oss spissene å gjøre noe. Så det er deilig og spesielt at vi spiller som et kollektivt. Det er skåringen din, kan du beskrive den? Nei, det er et veldig bra spill og forarbeid av Vegard Hedenstad. Og kom med innlegg med liten deflection, og da var det ferdig skåret mål, men du må være på riktig plass. Jeg synes jeg har sett at du har skåret fra kort hold tidligere, senere tid. Du er på rett plass. Ja, det gjelder like mye som å skåre fra 40 meter, så du må være på riktig plass når du spiser. Nå ble det treningspause fra Rosenborg en uke, og så er det 14 dager til neste kamp. Du skal til Island. Ja. Skal litt i Island og møte familie og venner og trene med mitt gamle lag, Hafnarfjörður, så det blir deilig. Kom hjem. Tusen takk og ha en god ferie. Ja, i like måte.